I 200 år har den dominerende fortellingen om den industrielle revolusjonen, en av verdenshistoriens aller viktigste hendelser, vært at motoren som drev den fram var dampmaskinen. Men hva hvis det er feil? Hva hvis det var sånn at det var billig, kortreist, grønn energi som var kraften som brakte verden ut av jordbrukssivilisasjonens tidsalder og inn i den industrielle tidsalder? Og hva hvis det er sånn at forestillingen om at revolusjonen oppstod i skitne engelske byer heller ikke stemmer, men at den tvert imot vokste frem på den engelske landsbygda, pittoreske omgivelser langs elver og bekker? Ja, da må også den industrielle revolusjonens historie skrives på nytt. Og hvorfor er dette et viktig spørsmål? Alle er enige om at den første industrielle revolusjonen endret maktforholdene i verden fundamentalt. Fra Asia og til Europa. Det britiske koloniveldet ble etablert, og Kina opplevde sitt ydmykelsens århundre. Nå, hvor tyngdepunktet i verdensøkonomien på nytt er i ferd med å endre seg og gå tilbake til Asia, stiller mange spørsmålet, hva var det egentlig som skjedde den gangen, for 200 år siden, da verdenshistorien skiftet retning?